Hallo, hallo, hallo. Så utrolig hyggelig å være på plass her. Vi da Aftenpodden. Jeg likte den lille sånn Schibsted-intro-musikken som var før vår intro. Den hørtes litt ut som en sånn Høyres mulighetskonferanse. Litt mer moderne enn det vi kan by på. Men vi får se. For de som ikke helt vet hvem vi så jeg Lars Klomnes. Dette Trine Eilertsen, Kjetil Astheim og Sara Sørheim. Velkommen. Vi kan bare si aller først at vi har altså dette et så eksklusivt publikum at vi tar en sjanse som vi aldri har tatt før. Og det helt sant. Vi åpner for spørsmål fra salen. Og dette noe som man vanligvis det vet kanskje flere av dere som jeg vet ikke om det har vært en del av paneler eller vært på sånne ting som det før, men det risikerer at det kommer altså la oss bare kalle det en eller annen gnom som stiller enten har et foredrag. Så vi har en slags mellomløsning. Det kan hende at vi beveger oss over i live fullspørsmål etter hvert, men nå har vi dette vidunderet som heter Slido, som vi nå skal få en liten sånn plansje på. Det egentlig laget for å sensurere spørsmål fra salen. Det sant. Det forretningsmodellen til Slido. Men altså, vi som tilhengere av redaktørstyrte medier, så liker vi en viss begrensning på offentligheten. Så det gjør at vi kan velge det som vi muligens kan svare på, og hvis vi egentlig ikke kan svare, så gir vi det til Kjetil. For det arbeidsdelingen som vi stort sett går for. Så slido.com, eventkode Aftenpodden, og da har dere muligheten, og så skal vi se, vi skal rekke en del. Tenker jeg, skal vi se, det var det praktiske. Der vi på film og allting. Vi sier jo velkommen til også de som følger oss på stream på skipsted.com. Vi glad for alle som følger med. Vi glad for å kunne lansere det nettstedet som go-to place som, for å høre på podcast. Ja. Vårt hjem. Nei, men det veldig hyggelig å være her. Vi må jo egentlig starte litt med sånn, bare en debrief av det som har vært en lang dag, for noen i hvert fall. Ja. Og i det hele tatt et gjensyn med verden og offentligheten. Så jeg vet ikke om det jeg skal ikke forskuttere, jeg lurer på det, kanskje det litt sånn delte meninger om dagen så langt. Nei, altså jeg har jo, siden jeg litt sånn ambivent, det heter, dobbelt, ikke, hverken ekstrovert eller introvert, så har jo jeg, eller begge deler egentlig, ja. Så har jeg synes ofte andre syker blir veldig mye folk. Veldig mye folk. Og det det jo fremdeles. Sånn at jeg må ha litt pauser. Men i dag så jeg godt, og så var det en som forklarte til meg at det ser så bra med åndedragsuker. Det at du kan gå her, så kan du treffe folk, snakke med dem i 5 minutter, så lærer du et eller annet nytt, eller hører et eller annet du ikke har hørt før. Folk som du egentlig ikke har lyst til å spise lunsj med. Og så kan du bare gå videre, og så kan du treffe en ny igjen i 5 minutter, og så kan du høre og lære et eller annet nytt. Så tenkte jeg, det jo egentlig genialt. Ja, for det jo et lite eventyr, dette. Man føler at det tilbake til liksom, for 2 år siden, når det kommer til et sånt, jeg vet ikke hvordan folk bor, men vi bor jo da klassisk, bortsett fra Sara Sørheim, som har ordnet seg et hotellrom. Det eliten over alle eliter, men vi andre da. Det Bildeberger som betaler for det hotellrommet. Ja. Men det var det verdt. Det var det verdt. Vi må faktisk, ja, for vi må innom sånn lifehack barnehageuka, sant? Ja, fordi vi må, det jo en liten øvelse det å komme til et sånt hus, som ofte for vår del, fine hus. Men det jo alt for mange journalister. Dagbladet har, jeg tror det har 15 stykker som bor i sånne, bor på madrasser på en stue. Vi har havnet i et hus som bare må dytte noen inn på TV-stua. Ja. Og da det alltid sånn, når man kommer og ikke redaktør selv, og skal bo i et hus med redaktører, hvor mye plass det lov til å ta? Og i det huset du bor, det ganske redaktørtett. Der det redaktørtett. Ja. Så heldigvis var det en som var enda kortere ansiennitet enn meg, som jeg fikk dyttet inn i det rommet bak badet. Ja, han bor bak badet. Jeg fikk et ordentlig rom. Du fikk et annex som ser ut som en glattcelle. Ja, det var det. Jeg håper Kjetil ingen visste. Kjetil fikk også et ordentlig rom. Ja, jeg fikk ordentlig rom med en godt brukt pult der det står Led Zeppelin risset inn. Ja, kulturredaktøren Cecilie Asker fikk TV-stua.
Så det noen sånne valg man må ta. Nei, men nei, jeg synes det veldig godt å være tilbake da. Jeg tror kanskje, ja. Men, ja, men. Det jo et par ting som har skjedd siden sist. Det ene jo at det helt umulig å være her, rent sånn praktisk. Det går ikke an å få seg mat. Det går ikke an å gå på et utsted og drikke hvis man ikke har booket. Og hvis man må inn et sted, så må man faktisk gå der hvor First House har kjøpt hele restauranten. Og, og sitte og høre på et foredrag av dem for å få seg en øl. Så det jo problem. Problem nummer to jo det med sosial trening. Sant? At, det derfor jeg takker Gud for dette hotellet, for jeg jo i motsetning til Trine faktisk glad i folk. Altså sånn. Vi jo glad i folk, Sara. Men ikke så veldig mye på en gang. For det finns en grense. Og det med sosial trening etter halvannet år uten at vi har vært i særlig kontakt, gjør at det å møte kollegaen i pysj, det blir for mye. Rätt och slett. Och det tror jag, jag vet inte hurdan ni har det, men är det någon här, alltså alla ni bor i hus sannolikt med kollegor, sant? Ja, och så liksom bara anerkänna att det är liksom väckelsesmötesstämning och sånt, det är fruktligt krävande. Är det viktigt att hålla huske metern, tänker jag. Ja. Och allt detta förstyrrar lite det vi egentligen skall här som är att delta i demokratiets dansgolv. Men det är för mycket dansgolv eller för lite demokrati eller för mycket demokrati kanske. Men jag syns du problematiserar det allt för mycket. Ja, okay. Det är helt alltså det är La oss bare glede oss over at du kan gå bort til Polen her og se Trude Drevland, du der? Spise softis på nesa, eller se Per Sandberg tusle bortover med en sånn liberalist-biff ved siden av seg. Og, sånn, det er altså så mye rart som foregår i disse gatene at du må jo bare bli glad. Men jeg gikk jo i går, skulle jo vi et sted vi alle sammen, og jeg sa jo på forrige sending vi hadde at det som er så bra med Arendalsuka denne gangen, er at det kommer ikke til å bli mye sånn umotivert klemming. For det har vi jo lært at det skal vi ikke holde på med. Men det er vist ikke alle som hører på podcasten, har vi nå skjønt. Ja, det er så mystisk, for da kom vi også gående bort over gaten, og så møtte et menneske som var i ferd med å gi meg en umotivert klem, og så sa jeg, du vaksinert? Jeg supervaksinert, sa han, og bare... Og da var det kjørt. Da var det kjørt. Men da er bekymringen da, for Arendalsuka, om vi klarer å få disse små reptilhjernene våre over i... Altså, kommer vi forbi dette punktet, altså, har vi opplevd noe, er det noen diskusjoner, er det verdt å være sånn rent sånn intellektuelt, eller er det bare sosial trening? Og det er fint det, altså, for vi trenger jo det nå. Jeg var på en ting i dag med Store Norske Leksikon, der vi skulle snakke om viktige ting, informasjon i pandemiens tid, men da hadde Store Norske Leksikon, de så på hva ord som vi søkte mye mindre på under pandemien enn ellers. Og på toppen av listen, der var AIDS og abort. Og det synes jeg dere tenkt masse på etterpå. Var ikke det gøy? For en fun fact. Ja, det synes jeg var en fun fact. Det er verdt å ta med seg. En annen liten fun fact, det var på et sånn fin foredrag, og det var et av de mest søkte ordene i 2020, var sånn basseng og boblebad. Så det var det man bytta ut, da. Gikk til. Men vi skal vel egentlig, det var en partilederdebatt. Det har jo skjedd noe, vi må snakke litt om det kanskje også. Ja, ja. Som satt i gang den ordentlige valgkampen. Vi har jo ikke foreløpig kastet terning, men vi kan jo ta en liten sånn oppsummering av det som skjedde. Mm. Det finnes jo faktisk politikk i dette her også, da, men at det går an å være så dårlig til steinsakspapir som den gjengen var i går, er helt utrolig. Det har jo kommet reaksjoner. Ja, for det har jo faktisk blitt gjort journalistikk på dette, og det var heter det altså Nasjonale Steinsakspapirforbundet. De reagerer. De reagerer. De har gått ut med refs. Er det krenk eller har jeg ikke sett den saken? Nei, jeg mener at de har såpass rett at ikke det teller som krenk. Det er rett og slett, de påviser jo feil. Altså de var ikke synkrone. Støre tok bare én før han slo til, og det var papiret ble tatt bevist på feil måte. Altså papir skal vises sånn, ikke sant? Ikke sånn. Så det var flere, det var helt åpenbare brudd, altså, så det burde vært kjørt om steinsakspapir, egentlig. Ja. Nei, uff. Men vi må jo ta en oppsummering på dette, og du har jo skrevet om Kjetil, fortjenstfullt, om blant annet altså, Trygve Slagsvold Vedum har ligget an til å være valgkampens, og den liksom lange valgkampens store vinner. Jo ikke så god figur i går? Nei, han var liksom bisk på en annen måte enn han ofte har klart å være. Han var jo ikke så blid og morsom og mye latter. Men det er noe, så jeg tror det er to ting, det at han sjelden gjør det veldig bra i de partilederdebattene.
han bedre på andre i andre forum og andre flater og også på temaene, altså klima og forskjeller for så vidt på hans område, for han kan dra det over i forskjeller by og land og så videre, men det tok jo veldig mye tid med klima og han ja, han ble rett og slett bisk i den der duellen med Lysbakken. Utrolig dårlig start for han, for hele debatten. Og så var det et veldig smalt tema, selv om det er i det, altså, det store spørsmålet er klima, men han starter med akkurat det der med nullutslippssonene i byen. Jeg litt usikker, jeg antar at de visste at det var første sak, det må de vel ha visst, Vedum og hans team. Men der var Lysbakken helt suveren. Det synes jeg, må jeg bare si, at der var han mye bedre pålest, virket det som. Og kunne liksom kontre tilbake med at liksom Aker Brygge, det ikke snakk om at det liksom fattige folk eller trailersjåfører som da ikke får kjøre bilen sin, det liksom de folka som Vedum ellers liker å latterliggjøre da, altså menn i dress, rett og slett, som bor i Oslo. Så det ble en sånn dårlig start, og da synes jeg han aldri kom seg på hesten igjen. Det var sånn, bare, da mistet han liksom, lyset sloknet der og da. Så det ut som. Men kanskje han var veldig kald. Det kan være. Det var ja, fattelig kaldt. Støre hadde jo laget ut bilder av seg selv i full sånn med stilongs og ulltrøye under. Så, ja, det synes jeg var unødvendig av han. Ja, det synes jeg faktisk. Jeg trengte ikke det. Å se Støre i stilongs midt i debatten. Jeg var inne på Facebook. Jeg skvatt. Dere så jeg skvatt, sant? Jeg kan bekrefte at du skvatt. Du kom og lagde en lyd, en rar lyd, og så bare holdt du telefonen fra deg sånn. Ja, så det synes jeg ble for mye. Men altså, Lysbakken var helt suveren i går, og det har alle sagt, tror jeg, som har bedømt han. Og så pleier vi ofte å bomme. Det er ikke det, når vi ser hva folket synes. Vi hadde en veldig vittig runde i morges, der du minnet om at etter 2017-partilederdebatten fikk jo Jonas Terningkast 6 av en avis, så holdt jeg til i samme bygg som oss. Det var jo, nå var frekk Jonas kommet, og nå var han i gang. Men det var bare det at velgerne synes ikke noe om det. Så det er ikke alltid vi helt sånn treffer på temperaturen her ute. Ja, for det husker jeg jo da. Altså, det var jo flere aviser som mente at Jonas Gahr Støre gjorde en veldig god figur da. Var liksom offensiv på, og var liksom sprekere enn det som hadde vært tidligere. Og så viste det seg jo at valgkampen bare gikk nedover derfra. Men, og da var jo litt sånn høyre folkets analyse var jo at ja, men det er egentlig bare folk over 60 som ser på de partilederdebattene. Kan du lure på etter en time i går som det var noen igjen av dem og heller, men jeg vet ikke om, altså, jeg vet ikke om Vedum som så, tjener noe på at det var, at man liksom appellerte mer etter de over 60 enn de under, med en litt sånn aggressiv tone. Tror du det var bevisst? Nei, men spørsmålet er jo hvor mye det betyr for han, hvordan han gjør det på den arenaen der. Det er ikke sikkert det betyr så mye for han, og det partiet har jo mye selvtillit og driver god valgkamp, og liksom for en del partier så er det jo liksom den dagen de liksom får den boosten som gjør at du får de frivillige ut, og nå er det dørbank, og nå skal vi døgne rundt frem til den mandagen i september. Men Senterpartiet er jo allerede godt i gang. De er sannsynligvis fullt mobilisert på velgersiden, og de må liksom klare å holde det inn der. Og for han så er det jo mye viktigere å greie å reise rundt og oppmuntre alle disse og gjøre det god på akkurat denne arenaen. Så han har jo aldri gjort det godt i partilederdebatt. Nei, men han har heller aldri hatt den saken. Altså, klimasaken er vanskelig for han. Det er ikke noen god sak for Senterpartiet. Ja, den kommer nå. Den er blitt vanskeligere for ham. Det har vært en god sak for ham en god stund. Altså, da har han kunnet kjøre først og fremst å være være imot klimatiltak. Enten det er det om man skal gjøre noe med kosthold, der han krevde garantier fra regjeringen for at de ikke skulle ta biffen fra folket, og brukte en hel høst 2018 på, etter at 1,5-gradersrapporten fra klimapanelet var kommet. Det var det eneste han var opptatt av, var at folk fortsatt skulle få spise rødt kjøtt. God Sylvi en høy gang. Ja, og det løpet han har kjørt mot regjeringen på avgifter, særlig så lenge Fremskrittspartiet satt i regjering, det fungerte jo. Men nå er det noe med at han trenger også å fremstå med noen løsninger på klima, og da blir det litt som fort et eller annet om skog og sånn. Han har bare en sånn, bare angripe klimatiltak. Det er veldig sjelden at han er opptatt av klima selv. Men Kjetil, jeg bare lurer på, fordi altså, hvis den klimabiten i går, og vi snakket egentlig om det i forkant av debatten, at klimadebatten er veldig vanskelig å ta i et sånt partilederdebattformat, fordi at det er så mange innganger, og at det er litt komplisert, og det viste vel egentlig
illustrerte nettopp det poenget, fordi det var en ganske lang bit som I hvert fall jeg synes var vanskelig, veldig, veldig lang, og ganske vanskelig å følge. Ja, altså, når Erna Solberg kommer og sier ikke kvotepliktig sektor, da går jo liksom rullegardina ned. Da får du de gamle TV-skapene som du hadde der du trakk som de tikk, som du trakk foran. Og det jo noe av det vanskelige med klimadebatten, men jeg synes den hadde en del gode perioder der du fikk fram, altså skal man bare kompensere alle for klimakostnader, eller skal det faktisk koste noe å slippe ut, sånn at det blir lønnsomt å slippe ut mindre? Altså mer om alle i Norge, om folk faktisk skal betale? Ja. Ja, altså, eller du fikk, og det synes jeg vel var noe av det Guri Melby greide å være tydelig på i den debatten, at du må legge en kostnad på det å slippe ut, og så får du heller kompensere på noe helt annet, altså ikke sånn krone for krone til, hvis du slipper ut i distriktene, så skal du få tilbake, liksom. Da må du finne et eller annet du kan bidra med i distriktene enn akkurat på at du skal kjøre. Men det synes jeg faktisk veldig vanskelig å forstå, genuint vanskelig å forstå, det at det skal koste å slippe ut penger, nei, har du hørt, slippe ut penger, slippe ut dårlige ting i atmosfæren, men ikke penger, altså at du skal få tilbakeført det koster, som blir en helt, fra et velgerståsted, en helt utrolig merkelig sirkelargumentasjon, som det veldig, veldig vanskelig å liksom, gripe, med mindre du så heldig at du Sylvi Listhaug på den ene siden, eller Une Bastholm på den andre, som kan si, og faktisk også Guri Melby som var tydelig i går, men sånn som også Arbeiderpartiet, synes jeg veldig utydelig der. Altså, skal vi betale mer for å slippe ut, eller ikke? Gjelder det alle, eller gjelder det ikke alle? Det blir ullent. Ja, men egentlig så ligger prinsippet i det der, du har to sånne utredninger om grønn skattereform, der du skal si at vi tar mer skatt på det vi vil ha mindre av, nemlig forurensning, og så skal vi ha mindre skatt på det vi vil ha mer av, nemlig arbeid. Men da har du mer sånn generelle, grove kutt da, ikke sant? Du innfører miljøavgifter, og så kan du redusere skatt på arbeid eller arbeidsgiveravgift. Mens nå det sånn, vi skal øke drivstoffavgiften, men hvis du bor i distriktene, så skal vi gjøre noe med veibruksavgiften, sånn at akkurat de bilistene slipper unna. Så det blir mye mer sånn direkte og komplisert system enn det der økonomtilnærmingen. Da, som sånn, først ta inn alle pengene, og så heller dele ut litt målrettet. Hvis du, Trine, skulle på en måte designe på nytt den politiske debatten om klima, hvordan vil du rigge det da? Hvis du designer debatten på mitt. Ja, hvis du kunne vært sånn, ok, vi tar bort litt av det her, og så legger vi på, altså, hvordan kunne det vært bedre? Nei, altså, jeg tenker at vi må gjøre det enkelt og billig. Så vi må liksom ta inn alle pengene. Alle må betale avgift, inn med det. Du må være helt sånn tydelig at hvert utslipp koster så mye, uansett hvor du slipper det ut. Og så må du der, tenker jeg at det er... Vi må diskutere hvordan du da skal sikre fordelingen etter. Det er jo det du gjør med mye skatt også, sant? Tar du inn skattepenger for alle, men så er det noen som får tilbake igjen i form av billigere barnehage, i form av barnetrygd, i form av liksom... Brillestøtte som de fikk før, sant? Altså du liksom, først må du ta inn pengene, så får du heller begynne å fordele etterpå. Det blir kanskje enklere å debattere da, men da er du ferdig med det første trinnet, så kan du diskutere det fordeling etterpå. Først proveny, så fordeling. Blir det liksom lettere for Sylvi Listhaug, som også fikk en ganske positiv dom fra de fleste forstå seg på året i etterkant. Og hun kunne jo, hun var litt sånn rolig, synes jeg, i går. Hun bare ventet litt sånn ut, kjempet ikke sånn veldig. Hun var ikke så fornærmet i går som hun har vært i høst. Hun har jo startet høsten litt sånn forurettet, kronisk forurettet. Liksom alltid noen som er på jakt etter henne, og brunbeiser henne og holder på. Så jeg lurte litt på i går om hun skulle være sånn bitterdomme. Men det var hun ikke. Hun var liksom blid og... klar. Ja, ja, liksom mer tålmodig kanskje enn enkelte tilfeller, og fikk jo på en måte ha en del av en sånn banehalvdel, altså liksom litt for seg selv, fordi hun kunne være sånn, nei, vi skal bare borre mer, vi skal ta opp mer olje. Ja, det var også, sånn, ja, det var så enkelt som det. Men det som også er liksom verdt å merke seg, at hun sa jo også, altså dette er ikke det FRP som, dette er ikke Carl I. Hagen FRP som er klimafornektere, for hun sa jo at vi skal oppfylle forpliktelsene. Og så skal vi bruke kvotesystem. Ja, men det var veldig, veldig lite som lå i ved tilpasninger, hva var det du sa? Ja, på teknologi. Ja, vi skal bruke skog, regne på skog på en annen måte, så det hørtes ut med liksom regnskapstriks, men, ja. Og så er det å bruke kvotesystemet, som ligger jo der som en mulighet.
som Jens Stoltenberg ville altså, hans foretrukne løsning, ja. Sånn at, og det jo noe av det som har skjedd med FRP gjennom disse 8 årene, ikke minst da de satt i regjering, at de har stemt for Parisavtalen, de har stemt for den avtalen Norge har med EU, som gir oss de mest forpliktende klimamålene ever. Så prøver de å se litt bort fra det, men det ligger jo der. Men hvis vi kan bare sneie inn om også hvorfor klimadebatten så vanskelig. Det jo også, det vanskelig fordi det er ikke enkle løsninger, og det sånn det bare, og det må vi klare å forholde oss til, også vi, at alle debatter kan ikke være svart-hvite, og det et ansvar vi har i pressen også. Men det som jeg kjenner på også, og som for så vidt også ble en sånn metasak etter debatten, det jo at du kan hele tiden komme og slå motdebattanten i hodet med en rapport eller en ekspertgruppe som mener noe annet. Og nå snakker jeg ikke om liksom, klimafornekterne, som sånn type, så nå vel de stort sett ikke med i, liksom, i ordskiftet i det hele tatt, men alt dette rundt hva hjelper ikke. Og den der saken som Børsen faktisk hadde i dag, som var veldig interessant, når Une Bastholm i sitt første innlegg, tror jeg, snakket om nødvendigheten av at Norge må kutte for at verden skal nå sitt globale klimakuttmål, hvor Fredrik Solvang, programleder, avbrøt henne egentlig og viste til en rapport som sier det motsatte, som sier at det kommer en rapport. Det kommer en rapport om 2 uker, og den konkluderer med at tvert imot så kommer ikke norske kutt til hjelpe, kommer faktisk å gjøre situasjonen verre. Og da mistet jo Une Bastholm egentlig liksom tråden. Og så kom det frem i dag at den rapporten, den jo da selvfølgelig bestilt av Norsk Olje og Gass, og lekket til NRK av Norsk Olje og Gass. God journalistikk fra Dagbladet. Og det ikke forbudt å lage en rapport, og du, Kjetil, kjenner vel sikkert, kjenner jeg deg rett, så kjenner du til den der gruppa som har laget den rapporten. De sikkert flinke. Rysta Energi, de er flinke det, altså. Så spørsmålet jo litt hva som kommer i den. Det som er interessant med det de sier til... skal vi se, jeg har det her med til E24 jo at de, nå skal jeg bare scrolle meg ned til slutten av artiklen. Vi kan bare slå fast at den artiklen for lang. Den men, litt lang, det var ikke helt til slutten likevel, men de sier i hvert fall at det her ja, skal vi se. De sier at vi vurderer at klimaeffekten av norske olje- og gasskutt svært usikker, og det er egentlig det som ble sagt av de norske økonomene som forsøkte å regne på det samme i 2013 og 2017. Hva effekten hvis Norge gjør ensidige kutt? Bidrar det til at verden bruker mindre fossil energi og mer fornybar, eller bidrar det bare til at det dundrer inn med noen andre produsenter som leverer den olje og gassen? Og de skrev jo at dette usikkert, men det du ser i debatten at de partiene som vil fortsette å lete og bore og drill baby drill, de jo skråsikre på at effekten at det ikke vil bety noe for det globale klima. Så ut fra det Rystad Energy sier til E24, så det en bekreftelse at dette usikkert. Det ikke når Høyres statssekretær i olje- og energidepartementet slår fast at dette vil bli erstattet av andre, så det usikkert. Men det gjør det jo enda verre å slenge det på bordet i en debatt, og konkludere med at det vil slå negativt ut. Altså, det bare et eksempel på hvor vanskelig den debatten blir. Det utrolig ubehagelig for debattantene, helt sikkert. Men det også en sånn en diskusjon hvor man i stua som ser, det kan faktisk ikke ta stilling til, man kan ikke ta stilling til, det umulig å vite, det vises til fakta man ikke har tilgang til selv, og så videre, og det, da bare virker ikke debatten. Og så det jo, men dette mer sånn boble-pressegreier, det jo også helt utrolig at NRK gjør det, og at det kommer ut, men det kanskje ikke det viktigste med dette her, men det jo en sånn, det en mangel på redelighet i den diskusjonen, som gjør den enda mer komplisert enn den trenger til å være. Og da det vanskelig. Det blir vanskelig. Ja, ikke minst at alle plukker sin bit og diskuterer det. Og så er det så mye som sauser sammen. Hvis vi bare tar en... Og så bare legge til at fordi Norsk Olje og Gass har jo nå sin årlige hagefest mens vi sitter her. Og derfor så vet jeg at ingen av dere som her på Norsk Olje og Gass-festen. Så jeg føler at det sånn riktig at vi bare bruker litt tid også på sånn... Vi kritisk til sånne type lobbyorganisasjoner som lekker til nøytrale debattledere. Ja. Men vi skal bare en liten kjapp vurdering av Jonas Gahr Støre og Erna Solberg fra i går. Var det noe vi tar med oss derfra, eller var det litt sånn vanlig dag på jobben, var det ikke det? Ja, litt blåse. Altså, det jo, Jonas Gahr Støre hadde jo øyeblikk med energi, og når han snakket om skatt og ulikhet og sånn, det synes jeg han hadde, men altså, var litt blåse og litt fomle. Og
Erna Solberg også hadde øyeblikk, men det var jo ikke deres kveld. Det er noe rart med sånne her, nå skal vi ikke snakke ned partilederdebatter, for det er jo veldig interessant, og jeg sitter jo og følger med, men selv, jeg tror jeg sitter da, altså var den tre timer lang? Tre-fire timer. Ja, ikke sant? Mm. Og når klokka var sånn i to-tida der på natta, når den var ferdig, så var det sånn, ok, hva det vi har vært igjennom nå? Her var det mye. Og så lagde NRK en sånn oppsummering som var like etterpå. Og så vet du, det var fire sånne klipp på rappen som var sånn, hæ, sa de det? Jeg kjente ikke noen av de klippene. Nei, ingen. Og da var det litt sånn temperatur. Så men det som funker, synes jeg, er jo de duellene. Da får du jo to partiledere som snakker om en spiss problemstilling, og du får frem forskjeller. Jeg tenker, hvis denne debatten skal ha en funksjon, så er det jo blant annet det da, så det synes jeg jo funker. Og der vil jeg faktisk gi en liten litt sånn honnør til de politikerne, for jeg synes de var ganske flinke til å... Altså, de har tatt det formatet ganske bra. Ja. Det fortsetter, og det fungerer. Det ikke full sånn filibuster, bare prate hele veien. Det er liksom en form for disiplin der. Men det er klart når du hører MDG og Venstre diskutere nyanser av grønt inni forskjellene på klimapolitikken, så er det klart, jeg tror ikke det var 1,2 millioner nordmenn som satt fjett og kikket på skjermen og kåta, det tror jeg ikke. Nei, det var jo altså Life of Brian og Monty Python og People's Front of Judea mot Judean People's Front. Og så kan vi, før vi går videre, tenne et lite lys for Kjell Ingolf Ropstad. Han var med, ikke sant? Jeg ikke helt sikker, men jeg tror han var med. Og han, det er jo sånn, det er jo en sånn barmhjertighetsgreie han predikerer, og det Jeg følte at det traff på en sånn... Jeg tror ikke det var intendert, den følelsen jeg hadde av omsorg, men stakkars. Han var jo i duell med Max Neis. Han hadde jo en mulighet der. Han hadde en kjempemulighet. Det ble liksom, litt daff kontantstøttesak for ham. Han kunne tatt kontantstøtten. Dere skal legge ned private barnehager. Dere skal bare bestemme alt over familiene. Hvorfor ikke ta abort? Altså, hvorfor ikke gjøre sånn som Sylvi Listhaug? Så uansett hva hun blir spurt over, så resonerer hun, så ender hun opp, vi må ha mindre innvandring. Det kunne jo Ropstad sagt at det er altså konstant støtt alt, og dessuten abort i uke 24. I klimadebatten. Kunne han ha sagt, klima, vi må ikke ha abort i etter uke. Men han endelig fikk ordet etter 23 minutter. Han må jo gjøre det, for det er jo det han har. Men han begynte jo å si... Det er sagt mye bra her på begge sider. Det nytter ikke å bruke taletid på det. Men altså, vi får bare gå videre her inn i det som var en rykende fersk meningsmåling fra Aftenposten. Og vi skal alltid si sånn Aftenposten og NRK, skal vi? Det er kontraktsfesta at vi samarbeider. Så Aftenposten og NRK kom med en fersk måling ut nå kl. 18 i dag, tror jeg. Som for øvrig var mye dårligere nytt for Kjell Ingolf Ropstad enn den som TV2 hadde i forgårs. Det er tøff. For det var, altså, det er jo, det bare viser litt om at det hopper ganske mye opp og ned for disse småpartiene da. For der var jo, der, i den TV2-målingen så var jo KrF på 5,1, som jo var sjokkerende høyt. Mens de var vel tilbake på 2,9 eller et eller annet på den i dag. 2,9, ja. Så det er litt mindre, kan du si. Litt mindre, og litt dårligere utgangspunkt. Så får vi se, det kan jo, kommentariatet har jo ikke alltid rett, så det kan jo hende at Ropstad vant veldig på den debatten. Det er en veldig interessant debatteknikk. Kanskje han fikk 5 fisk av vårt land? Ja, det kan hende. Nyskapning i mediene. Jeg har sjekket, han fikk ikke 5 fisk selv av vårt land. Til orientering, det er sikkert ingen som egentlig bryr seg, men vi er veldig opptatt av at vårt land har innført en ny måte å trille terninger på partiledere på, hvor de ikke triller terninger, men de gir dem fisk i garnet. Og jeg har hørt sånn, jeg fikk ikke sove nå, så du har tenkt på sånn, hvorfor det? Altså, hva er det metaforen? Vi tenker på, er det 5 fisk og 2 brød? Tre brød. Men det gjør det i hvert fall, men jeg sjekket faktisk. Han fikk veldig lite fisk, jeg tror 2 eller 3 fisk. Jeg tror det er lite på den skalaen, men jeg vet ikke helt. Nei, for det er også sånn, hvor mange fisk er mange mulig, fullt opp? Hvor mange mulig, for det så ut som mulig å få 6 fisk. Jeg sjekket dette med Berit Aalborg, politisk redaktør i vårt land. Jeg gjorde det i morges da vi satt og diskuterte det. Så hun sa at det er 6 fisk som er et maks. Da var jo mitt innspill at det burde jo være 5 fisk og 3 brød som var maks. Ja, dette synes jeg var bibelfaglig svagt. Ja. Men det er jo et forsøk på å kamuflere terningkast, rett og slett.
Men det, men det som I en del andre valg så har vi sagt det at dette blir et drama rundt sperregrensen. Det det vi følger med på, det vi følger med på. Men det den målingen vi har nå så jo rett og slett sperregrensen. Alt det som skjer rundt jo uinteressant, for det så massivt flertall. Både for å skifte, men også for altså, SV, Senterpartiet, Arbeiderpartiet. Sånn helt, så hva som skjer rundt sperregrensen. Hva faen med de tallene vi ser nå, spiller ingen rolle. Nei, Venstre går jo over hos oss I dag, og de har jo en, en trend oppover nå på målingene I august. Men det betyr jo ingenting på den målingen her. Det fortsatt, det 106 mandater eller noe sånt for et regjeringsskifte. Ja. Så hvis Venstre faktisk mirakuløst nok kommer seg over sperregrensa, så det sånn, ingen effekt. Ikke på, ikke at det flytter ikke noe flertall. Nei. Det en viss betydning for det partiet da. Ja. Jo, ok. Men ja, det noen som får seg fast jobb I hvert fall. Men, det, var jo, men det som kanskje var litt sånn tydelig og litt overraskende, faktisk, for I hvert fall meg som ikke hadde lest så veldig mange tall gjennom sommerferien og analyserte, men som på en måte dukket opp, at den trenden til Arbeiderpartiet ikke spesielt god. Nei, det ikke noen... Jeg tror måling I DN helt til slutten av juli, som viste et voldsomt opprykk for Arbeiderpartiet, så fikk jeg sånn inntrykk av at nå de I siget, men de ikke det. Du har lyst til å skrive den faste kommentaren. Nå har valgkampmaskineriet til Arbeiderpartiet. Ja, nå de I gang. Ja. Ja, aldri undervurdere. Hos oss går de tilbake, og på gjennomsnittet til Poll & Post så ligger de stabilt på 22-23. Og det jo katastrofetall, bortsett fra at Støre blir statsminister, så går det jo elendig for Arbeiderpartiet. Men altså, det et problem? Det et problem. For Arbeiderpartiet det et problem, fordi vi går jo... Jeg trenger jo... Jeg vet ikke om det et problem for deg personlig, Lars, men det gjør at de går inn da I regjeringsforhandlinger med mye mindre tyngde enn før, enn forrige gang, da de gikk inn I den rødgrønne regjeringen. Nå har de... Senterpartiet som hos oss fortsatt oppe på 17% og kommer med masse selvtillit og vind I ryggen. Og I tillegg det blitt sure. ja, det, og så har du SV som, de jo ikke så store, men de skal jo prøve å, de skal jo ha den avstemningen I partiet. Så det blir interessante dager etter valget. Hvordan har dere sett på det? Hvordan det nå med Senterpartiet og Arbeiderpartiet alene? Hvor realistisk ser det ut? Nei, det ikke nok. Fortsatt helt, det ikke nok. Ikke noe enig, nei. Nei. Nei, det ser litt vanskelig ut. Men det ser jo ikke så mye lettere ut for Erna Solberg da, som har altså, faktisk fått rasert grunnlaget for... Fremskrittspartiet gjør det jo virkelig elendig på denne målingen her. Altså, de nede på 8,6. På snittet så ligger de opp mot 10, men det jo... dårlig, altså. Så. Og de har en del lekkasje til gruppen andre, som jo litt interessant. Men, du ser. Men er det da liberalisten Per Sandberg som går bort I gata her? Veldig lite til, jeg tror ikke man kan se spor av liberalisten Per Sandberg, men du finner demokratene som driver og bobler litt langt der nede. Men det jo ikke... Så hva med sentrum? Partiet sentrum? Partiet sentrum... om det veldig smått. Det altså. Ville det, vært... Det jo I strid det med FNs bærekraftsmål, egentlig, at de ikke større. Ja. Banker inn I ly av kategorien andre, så dukker de opp der. Jeg lurer på igjen. Bare, før vi går helt videre, må kanskje bare anerkjenne at det jo et parti som gjør det veldig bra. Det ikke det? Hvis ikke jeg nå har surret litt metall igjen. Ja. Og det er ikke overraskende MDG. MDG gjør det veldig bra. De rykker opp til... 6,7 ja. Opp 2,5 fra juni. Så det og hele målingen tatt opp etter klimarapporten ble lagt frem. Ja. Så det går jo an å I hvert fall tenke seg at det kan ha I hvert fall mobilisert en del unge velgere og eldre. Ja, og det litt interessant når man går inn og ser på bakgrunnstallene, som jo selvfølgelig en risikosport, for da blir det jo enda mindre ferdig de har spurt. Men hvis du ser på bakgrunnstallene for MDG, så har de en av fire velgere velgere som ikke stemte ved forrige valg. Og de ofte ikke til å stole på, for da stemmer de gjerne ikke en gang til. Men det kan bety at det en del unge velgere som da ikke hadde stemmerett ved forrige valg, eller unge jo litt sånn dårlige til å stemme I starten, eller ved andre valg, når de har flyttet hjemmefra, mor og far ikke passer på, og de dessuten har flyttet av, student I en by, og det blir vanskelig med forholdsstemming og sånt. Det helt umulig å forholdsstemme. Det går ikke. Nei.
Så det, det kan være, hvis det en sånn liten grønn klimastreiker-effekt, så kan det ligge der. Men også inni der ligger jo Anne Holt. Ja, ja, men stemte ikke under forrige valg. Krimforfatteren, tidligere Arbeiderparti-statsråden, som gikk ut på Facebook I forrige uke og sa hun kom til å stemme MDG. Det en lekkasje fra Arbeiderpartiet til MDG på den målingen her. Men, så det Anne Holt-effekten, tror jeg. Jeg vil bare ta inn at I det veldig interaktive opplegget vårt, så har vi fått en viktig korreksjon fra noen som det to fisk og fem brød. Ja, det var jo det jeg sa, det så ble jeg rettet av kjedelig, du har så tillit til deg. Jeg trodde det var tre. Sorry, tre. Nei, men altså, det var jo hvertfall ikke svaret fisk. Men da ble det jo fisk. Viktig, ja. Da ble det jo enda vanskeligere å mette alle de menneskene hvis du bare hadde to brød. Nei. Det bare det to, altså nå stoler jeg på dette her da. Fordi den kommer fra Vestlandet, så det to fisk og fem brød. Enda rarere. Enda rarere. Men til så det terningkast 7, hvis dere lurer på det. Eventuelt terningkast 2, altså en underkategori. Nei, det var veldig, veldig, veldig merkelig. Men jeg lurer på om vi skal gå videre til noen spørsmål for å kunne utnytte dette formatet vårt. Så vi kan se her. Kan du har sendt inn noen på forhånd, var det ikke det, Lars? Nei, ikke antyd juks. Ikke antyd juks I prosessen. Vi driver med faktisk kvalitetssikring på I etterkant, ikke I forkant. Litt I forkant. Du gjør ikke så mye kvalitetssikring I etterkant heller? Nei, det strengt at ikke. Men vi får noe å se. Første spørsmål skal vi se fra Mr. T-shirt blir det noen velgere av politiske t-skjorter? Og dette må jo være i kjerneområdet for politiske t-skjorter. Vi hadde en samtale I går om de der Erna-genserne, som de høyrefolkene går rundt med. Ja, de bling-bling Erna. Ja, med en sånn tegning av... Er det ironisk? Ja, det ironisk, eller det bare det nok nå? Det noen her som går med sånn Erna-t-skjorte, som kan fortelle oss om det ironisk eller ikke? Det fullt alvor? Jeg synes det for alvorlig. Altså, det for uironisk. Ja, du tror de mener det synes det fin genser? Nei. Nei, det tror jeg ikke. At det bare noen som var I butikken og sånn, nei, da skal jeg velge. Jeg tar den der, ja. Og så etterpå så bare sånn, oi, det Erna? Ja, synes den var fin? Nei, men jeg tenker at det er for nesegrus beundring, da. Det er litt for sånn stalinistisk. Men når dere sier det, de Erna-genserne har jeg jo sett, dessverre sett mange av oss her, men det ikke så mye annet sånn parti-merch klesmessig, det ikke? Altså, jeg har sett store norske leksikon har en t-skjorte. Jeg slår opp. Ja, jeg slår opp. Den synes jeg var fin. Men jeg har ikke sett sånn som... Det mulig at jeg nå bare ikke følger godt nok med, men jeg synes at kleskoden I Arendal helt forferdelig vanskelig å knekke for egen del. Altså, the struggle is real. Det helt umulig å kle seg for det opplegget her. Og det iskaldt og kjempevarmt med 2 minutters mellomrom. Og så man på jobb, men det sommer. Jeg tror, ikke sant? Og så det sånn, skal man ha kort skjørt? Så det, da tenker jeg at hvis vi I stedet kunne gått over til at alle måtte gå I sånn merch, jo, at du fikk velge. Det vi ber om her, Skipsted, at vi skal ha sånne Skipsted-blesere, om vi hadde, ja. Så vi slipper å gjøre noe valg. Men det må jeg bare si noe av det som jeg tenker på grensen til et overgrep. Da. De damene som går rundt I Arendal med sånne rette t-skjorter med en eller annen organisasjon eller noe sånt, på en ting noe... En del menn så kan du gå I sånne t-skjorter, men at damer må gå I sånne t-skjorter, det forferdelig. Du mener det patriarkatet som har designet t-skjortene? Ja. Så her t-skjortene alle størrelse large, og skal vi gå med de sånne t-skjortene ned til låret. Alle ser ut som de 17 kilo overvektige og på vei mot et hjerteinfarkt. Det går ikke an. Nei, folk må få gå I sine egne klær. Det har vel alltid vært en stødig... Unntatt shorts på jobben. Ja. Der der noen grenser får man. Vi får se. Men nei, vi tror ikke det velter så veldig mange. Vi tror ikke det flytter masse velgere. Det tror vi vel ikke. Siden det var det spørsmålet jeg handlet om, ja. Bra. Skal vi... hvem den mest charmerende partilederen? Det rett. Snakker vi altså I offentligheten, eller personlig, eller hva skal vi si? Nå begynner vi bevegelsesstedet. Du var så kjapt på den, Sara, at jeg... Det var for kjapt, faktisk. Jeg merket det med en gang, men jeg synes... Men jeg velger... Dette en profesjonell vurdering. Det vil jeg si. Ja.
Da var det en sånn det er de som du kaster terning også sier. Ja. Jeg sier vi seks fisker I garnet til Audun Lysbakken, rett og slett. Han veldig flink. Nei, det her ble unnvendig flåste, men han synes jeg rett og slett, han, hva heter det da? Kom gjennom skjermen på debatt. Ja. Kom gjennom skjermen også. Ja. Hva synes du, Trine? Nei, men jeg følger deg, Sara, på at han, ja, nå det glimt. Glimt og flink å snakke og ja, alt det der som du bør ha når du partileder på TV. Var det noen... Vet, hva svarer du også? Nei, nå det din tur, Lars. Nei, jeg vet ikke, men jeg velger jo å tolke det inn I partilederdebatt. På en måte settingen. Og da det jo et eller annet, det jo mer charmerende med de som klarer å like situasjonen. Jeg synes det var ganske påfallende I går at, det var bare, det ikke var alle som så ut som de var komfortable eller på en måte nøyt å være der. Mens for eksempel både Audun Lysbakken og Sylvi Listhaug hadde en litt sånn, at det var liksom, de hadde det fint med å være der. Og det jo et charmerende trekk at det blir litt sånn, det ble med godeste Trygve Slagsvold Vedum var såpass liksom spent I munnen sin der et øyeblikk at det liksom går det bra? Hvorfor du så sint? Så det mulig at det noen du får litt sånn ondt av å grue deg til de skal ta ordet sånn, for å tenke, å nei, nå går det sikkert et eller annet, nå kommer det noe stortring eller noe sånt, og det veldig deilig med de som du bare trygg på. Jeg husker Kristin Halvorsen hadde jo den effekten. SV har jo hatt to på rad som virkelig har Ja. Men det vel ikke sånn at Audun Lysbakken har jo på en måte vokst inn I den rollen nå da? Absolutt. Men altså, det interessant å diskutere hvor mye betyr den skjermen. Hvis du, nå, da, vi var innom Ropstad her I sted, men Hareide var jo mer... Han hadde jo en skjarm I de partilederdebattene og kunne være litt morsom og ja, sånne ting. Mm. Men det hadde jo ingen effekt på utviklingen for partiet. Det gikk jo bare en vei. Litt opp I et lokalvalg, men det var jo, kursen var nedover. Så det jo bare en trend som fortsatt med Ropstad. Ja. Så det hjelper ikke å være skjarmere nødvendigvis. Hva det da som den avgjørende... Du mener ikke at det faktisk politikk? Tenker du at det politikk da, altså? Som det politikk da, så har vi jo... Kan være litt å si da. Ja. Det fint nå å møte sånne politikere fra for eksempel FRP da, som sliter litt nå. Rundt I gaten her, så det sånn, ja, hvordan går det? Snakk om egen politikk, jobber på. Snakk om egen politikk, ja. Ting som tyder på at folk ikke vil ha det. Enn akkurat nå I hvert fall. Skal vi se, her det jo et spørsmål. Senterpartiet gikk hardt ut mot Norwegian-sjefene som fikk bonus etter lånegaranti. Den her har ikke jeg skrevet selv, altså. Ola Borten Moe har doblet formen sin etter tidenes subsidiepakke. Hvorfor får ikke han kritikk? Altså, jeg vet ikke om det noen direkte sammenheng, men det jo interessant den posisjonen som Ola Borten Moe har som oljesjef. Jeg sa at han som olje... nestleder og kandidat til en regjeringspost. Ja, og ikke minst at han var olje- og energiminister og tok over dette OKEA, sant? Eller startet opp da. Startet opp, ja. Grunnet et oljeselskap. Nå husker ikke jeg I fart av hvor lenge det var etter. Snakker vi noen få måneder, noen som husker det? Nei, men vi har jo dette karanteneutvalget da, som sikkert sørget for at dette ble ryddig og pent gjort. Ja, så har vi jo hatt landbruksministre som var bonde før de ble landbruksminister, og forsyne med de ble bonde etter de var landbruksminister. Ja, men du kaller det litt sånn ubekymret. Fiskeriministre også, det jo ikke helt uvanlig. Nei, men han tjener det veldig samme? Mye penger på det området privat da, det kan vi slå fast uten å si at det nødvendigvis galt, men altså, at du kan få si at det kan godt fortjene litt oppmerksomhet, og det har du jo også fått selvfølgelig, men at han driver personlig privat business på et felt hvor han også har vært og kommer sannsynligvis til å bli politisk aktiv, pluss at han nestleder hele veien I et parti som mener mye om det. Det jo, ja, det I hvert fall noe han burde tåle at det blir stilt spørsmål rundt. Ja, åpenbart. Ja. Åpenbart må hun kunne skrive om det. Jeg har ikke sett det, jeg har ikke hørt om det engang. Nei, men han bruker jo... altså akkurat pengene hans noe en ting, men det liksom det prinsipielle. Han bruker jo sammenligningen med at han nettopp har vært bonde. Folk har vært bønder, kan bli landbruksminister, kan ikke. Men det jo flere bønder I Norge enn det oljegründere. Enn så lenge, og antageligvis fremover også. Bare vent til Oslo-bobla for tatt over, da skal vi alle bli oljegründere, for det det vi driver med. Ja. Nei, men så det jo en mer spissa situasjon. Eller, men tenker du at den sammenligningen at det ikke har noen ting å si I det hele tatt? Nei, altså det med den formuen at den økt på grunn av disse støtteordningene og sånt, det har ikke jeg oversikt over. Men det at han jo ikke eier I OK og noe annet.
Nej, nu ska vi vara försiktiga med att gå för hårt detta här, men om man är alltså han är väl en liten del av OKEA fortsatt? Ja, det kan dere google mens vi sitter här, men ja. Han har ju gått jag tror han har gått av nu som plattformchef på en eller annan plattform. Alltså jag menar ju principiellt sett att det är bra att folk från näringslivet kan gå in i politiken och så vill det då uppstå såna kan det være bindinger og sånt som gjør at du må rydde opp i det hvis de skal inn i posisjoner som har, har en betydning for, for de personlige interessene de har. Men han må jo tåle at det blir stilt spørsmål om det, ja, selv når han er så... Lisbeth Berg-Hansen, da hun ble fiskeriminister, var hun kjemperunde, sant? Eier et av de store selskapene i Nord-Norge og ble fiskeriminister. Hun skulle jo tilbake igjen dit. Sånn at det blir spørsmål om det er jo helt naturlig. Han kan ikke bli olje- og energiminister nå. Stiller jeg som et spørsmål. Ola Borten Moe? Ja. Ikke hvis SV er en del av regjeringen, tror jeg. nei, det vi får et spørsmål til. Oi, det her et bra spørsmål. Om Aftenpodden-redaksjonen hadde hatt et eget hus, hvem hadde havnet på rommet bak badet? Ja, men det nå jo ikke det bildet der lenger, men jeg jo fortsatt ikke med på det bildet som vi bruker, så jeg jo fortsatt på prøve med her etter en hel pandemi, faktisk. Så det ville blitt meg. Men du hadde ikke tenkt å spørre deg om det, Trine, for det eneste vi vet helt sikkert er at det blir ikke deg på det rommet bak dassen. Jeg har bodd bak badet før, i det huset. Men det lenge siden? Det var ikke sjefredaktør da. Nei, det var ikke det. Men for vi lurte på om du synes, om vi skal ta et nytt bilde nå hvor Kjetil får være med, eller om det litt tidlig. Ja, vi kan snakke litt om det etterpå. Ja. Jeg veldig flink da. Dyktig. Jeg tenker at, det hadde blitt deg eller meg, Kjetil. Altså, Sara bor på hotell. Det jo ikke... Jeg helt utenfor skalaen. Jeg vil bare snakket med noen andre, hvis jeg hadde prøvd å plassere meg bak der, så ville jeg ringt en venn. Ja. Nei, det hardt, dette. Det Arendals uke, på en måte, hierarkiet er nådeløst. Men jeg lurer på om vi skal runde av for denne gang. Ønsker alle en god kveld og fortsatt god Arendals uke. Det utrolig. Vi hadde hyggelig. Egentlig tenkt å holde på sånn, drive litt sånn filibuster en stund. Men ja, vi har innsett at det ikke noe bra for noen. Nei, altså, særlig ikke for våre kjære venner i Jæver og gjengen som skal på etterpå. Ja, vi vil jo da takke for oss. Tusen takk for at du kom, alle sammen. Oppfordre til å både være igjen og få alle til å høre Jæver og gjengen når de skal i gang her etterpå. Så blir det helt sikkert en strålende kveld. Vi er like flinke å planlegge som Oscar avslører. Det grunde det strukturerte Excel-ark side på side på side. Ja, så Anders kom her med en Mac full av forberedelser. Så altså det her den tjåka full av godt innhold. Ja. Nei, men tusen takk folkens. Takk for at dere kom. Vi var Aftenpodden. Ha det bra.